Trigger du er så rar? Hæ? Er du sprek? Kan du komme og si hei? Du, jeg vil ikke ha deg her, henne. Gå vekk. Ja, ah, fri noen dager. Han blir litt eksplosiv. Jeg sitter sikkert på dem. Det er da du ser fotbussen komme frem i hesten, for å si det sånn.